Hei alle sammen, det her Frank, og denne videoen her skal omtale et organisasjonsmøte som vi skal ha fra 1. til 5. september. Og i og med at du ser denne videoen her, så er du herved invitert. Og det blir litt spesielt møte, fordi som du ser her oppe i Finnmark, så naturen er noe av det største vi har å by på. Og rundt huset vårt her så ser du elva, og du ser at vi har naturen med oss. Og det vi satser på da, fra 1. til 5., det er at vi skal bygge nærmere vennskap, selvsagt med meg og Ranveig, men også internt i gruppa. Og for at vi skal få samlet så mange som mulig, så har vi leid fiskebruket som er litt lenger ned i bygda her. Det er gjort om til et overnattingssted. Og hvis dere hører Caddy, det er hunden vår, så hun er veldig ivrig på at du kommer oppover. Og på flyeren så vil du se hvilke kriterier vi har for at du kan kunne kvalifisere deg til å komme oppover til oss onsdag 1. til 5. september. Jeg tror også det er litt lurt å gå inn og se på flypriser nå, fordi folk har allerede startet å kjøpe flybillett. Og søndag den 5. så lønner det seg å reise ned litt om kvelden, så vi får tid til å komme til Alta. Det er et par timer kjøring til Alta. Så herved er du invitert til Kokelv, og se på flyeren, så kan du kvalifisere deg til at vi spanderer hele oppholdet, men det også vil være muligheter for dere som ikke har kvalifisert dere til å komme, men da må vi gjøre noe annet arrangement, selvsagt, for at dere skal komme oppover. Så velkommen til Kokelv alle sammen.